en gang i tida underholdt gjøglere og hoffnere konger og keisere. Men narrens storhetstid er for lengst over. Vi har møtt en mann som ikke liker dette. Jeg mener at humoren i Norge har utviklet seg negativt de siste 500 årene. Ok, hva legger du i det? Hva legger du ned? Det eksisterer gjøglere overalt i Norge i dag, ok? De har bare tatt en annen form. Har du noen eksempler på det? Ja. Are Kalve, Knut Nærum, Gott Herland, Atlantonsen, Kare Marie Ellefsen. Hun er en gjøgler. Jeg er sikker på at hvis du gir henne en lutt, så er hun helt rå. Altså, for meg så er det viktig å beholde den originale gjøgleformen, og ikke hore meg ut, sånn som de andre gjør i Medie-Norge. Når du sier den originale gjøgleformen, hva mener du da? Jonglering, dans, spille på lutt. Gjøgling! Hæ? Jeg må avbryte deg en gang til, men litt sånn rent karrieremessig, hvordan fungerer denne gjøglingen for deg? Det er bare få dager siden julevisp-desperadoen besøkte dette huset på Frogner i Oslo. Familien på 9 lå ut. Nei, jeg har gitt opp Medie-Norge. De skjønner jo ingenting uansett. Så er det en jeg har troa på, så er det kongen. Da bærer det inn på audition til selveste kongen. Dette var kjedelig. Nei, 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 nei. Hei! Ut! Ja, ut, ja. Hvordan gikk dette? Så som så. Vil det da si at du gir opp? Ja, nei. Kongen tipset meg om en annen konge, så da bærer det rett videre på audition til han. Woho! Det! Finn frem lytteren! Mer med den der lytteren! Spill en trall! Mer med bollen! Jeg gillar bollen! Putt bollen i min munn!